Dette har vi snakket om før. Greit, neste gang lar vi dere betale. Liker du ikke jazz? Nei, jeg foretrekker rock. La hun igjen en beskjed til meg? Ja, hun vil at dere skal treffes neste uke. Hvem er det? Det var hun som så hva som skjedde. Venter du på noen? Ja, jeg venter på ei venninne. Der er han jeg fortalte deg om. Hvor da? Er det han som snakker med John? Hvis du ser henne igjen, så be henne ringe meg. Hun la ikke igjen noen beskjed til deg. Kan jeg få bli med deg? Jeg har to billetter til konserten i morgen. Når kom du hit for første gang? Det må ha vært før du ble født. Han sa hun skulle komme tilbake klokka 6. Ja, men det var i går.